mitt kontor, og det er sikkert de fleste som gjør. De som ikke kan levere fysisk, de har også muligheten til å sende mail til Galina, som er hjelpelæreren vår. Kristiansund-studentene har et eget opplegg med en egen boks oppe i Kristiansund, og det er sin Terje Nedal noe om. Og de av Kristiansund-studentene som ønsker å levere på mail, de må sende mail til Knut Nedal. Kombinotarikka, tippekupong, det er over en halv million kombinasjoner når vi går på side 85. En halv million kombinasjoner i tippekupongen. Så det å få 12 rette, hvis du bare tar ting helt tilfeldig, det er jo ganske liten sannsynlighet for. Men her er det koblingen i tippekupong, for du kjenner litt til laget. Om det ene laget er mye bedre enn det andre, så er det mye større sjanse for hjemmeseier enn det borteseier, for eksempel. Og da blir det koblingen og en del vurderinger. Og det er sånne aspekt vi ikke har med i det kurset her, for da er det koblingen som er ganske komplisert. Så vi tar bare et rent tilfeldig utvalg. For hvis vi ikke gjør det, så blir det uoverkommelig komplisert, særlig om vi skal ta hensyn til alle mulige måter å koble forskjellige utvalg på. La oss gå videre på side 85, og det er det vi skal gjøre faktisk resten av det kapitlet her, og se på de fire situasjonene på kapittel 3.2, side 86 er det vel, ja. Side 86. Hvor mange av dere har hørt om urnemodellen opp med han? Ja, det er 20%, 25% kanskje. Men de fleste av dere har kanskje sett på trekninger til VM og trekninger i Norges mesterskap. Det er en sånn bolle de har. Og nede i en bolle så er det noen kula, og så trekker de kula. Det er den situasjonen vi skal se på. Faktisk er resten av kapittel 3. 3, 2, 4 situasjoner. Det er ofte vanskelig å telle opp antall elementer i utfallsrommet, fordi det kan være så stort. Det er derfor ofte lønner seg å bruke urnemodellen. Og da er det to spørsmål vi skal stille oss. Og da er det helt avgjørende. Og det er dette spørsmålet her. To spørsmål. Spørsmål 1 og spørsmål 2. Med eller uten tilbake. Tilbakelegging. Eller rekkefølge. Hvis vi har en urne, altså en stor bøtte om du vil, med kulene her i, når vi har trekt en kule, legger vi da den til sides, eller putter vi den tilbake igjen ned i bøtta vår, eller urna vår. Det er spørsmål 1. Og spørsmål 2. Er rekkefølgen vi trekker kulene på av betydning? Ja eller nei? Og hvor mange kombinasjoner har vi da? Når vi har to, her har vi to mulige utfall, med eller uten. Og der har vi to mulige utfall, med eller uten. Ja, er det fire, er det to pluss to, eller er det to i andre? To i andre, det er fire, ja. Hva er overskriften på det kapitlet her? Fire situasjoner. To i andre. La oss se på det. Helt nederst på side 86. Så hvis vi ser på denne situasjonen her, situasjon 1, det er ordnet med. For da ser vi at her er det med og ordnet. Det er situasjon 1.
Situasjon. To. Er det ordnet eller ikke ordnet? Det er ordnet, ja. For da toerne her, og det er ordnet her. Men toerne, med eller uten tilbakelegging? Uten, ja. Situasjon tre, da. Ordnet eller ikke ordnet? Ikke ordnet. Med eller uten? Og situasjon fire? Riktig. Ikke ordnet og med tilbake. Og den er foregår såpass sjelden at vi skal ikke konsentrere oss veldig mye om den. Vi skal konsentrere oss om de tre første, først og fremst. Ja, og her har jeg bare skrevet med ord på side 87. Så la oss da ta et eksempel på side 88. Jeg tror vi skal ta på tavla. Side 88. Så da tar jeg her eksempel 1. Da tar jeg situasjon 1. Og så gjør jeg her etterpå eksempel 2, situasjon 2. Og så kommer vi hit, eksempel 3, situasjon 3. Går vi suksessivt fremover. Og da er spørsmålet følgende. Hvor mange kan man velge ut? Hvor mange måter kan vi velge fem personer på? Ut fra en gruppe på 20. Med tilbakelegging. Anta at personene har et nummer på seg, slik at rekkefølgen betyr noe. Med tilbake og ordnet. Det betyr at rekkefølgen betyr noe. Skal vi da ta og se på antall kombinasjoner? Nå har vi en stor bøtte her med 20 kuler, og vi skal trekke 5 stykker. Du ser at S-en må selvfølgelig være mindre enn 20, da. Eller det behøver ikke være her, så jeg vil legge tilbake. Men vi har 20 kuler, og vi skal trekke 5 stykker. Det er det det betyr. Så trekker vi den første, og hvor mange muligheter har vi da når vi har 20 kuler nede der? Hvor mange muligheter har vi da når vi har kuler 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 19, 20? Hvor mange muligheter har vi da å trekke bare en kule? 20 muligheter. Så tar jeg ut en kule, og dette er kule nummer 7. Så tar jeg en kule, og så skriver jeg opp det, og så legger jeg den ned igjen, og så rører jeg rundt. Så den blir med på en ny runde. Så tar jeg S-lik 1 her nå. Så tar jeg en ny runde, akkurat samme en gang til, stikk handen ned i urna, tar opp en tilfeldig kule, og trekker kule nummer 18. Hvor mange mulige kombinasjoner eller forskjellige valg har jeg hatt med å ta handen min tilfeldig ned i? 20. Det var altså når jeg gjorde trekning nummer 2. Så gjør jeg en tredje gang, og da får jeg kule nummer 3. Alle tar opp kalkis og regner ut den der. Dette er det vi må kunne. Selv om svaret står i kompendiet, så må dere lære å regne eksponenter på den måten der. 20 opphøyd i 50. Er det noen som får et svar? Tre komma to mil, ja.
3,2 millioner. Det er ganske mye. Du ser det, det vokser veldig fort dette her, for vi hadde ikke bare 20 kuler, og det er ikke all verden. Man sier rekkefølgen betyr noe, og så vi har så mange som 5 trekninger, så blir det et veldig stort tall. La oss gjøre det samme en gang til. Skal se om vi gjør det bare rett rekkefølge nå, det er litt viktig. Situasjon 2, der vi har uten tilbake. Her er situasjon 1. Så hvis du kaller denne andre kombinasjonen 1, så tar vi da 2 uten tilbake, men ellers det samme. Ok, så her regner vi ut antall kombinasjoner da. For 2. Nei, ikke 20. Sånn blir det. Første trekket så er det 20 kuler der. Og så tar jeg opp en kule. Og hvor mange muligheter har jeg da? Det er 20. Men nå tar jeg og legger den til sides. Kaster bort den kula. Og hvor mange har jeg igjen nede i urna mi da, når jeg ikke har lagt bort den der? Så neste trekk så har jeg 19 muligheter. Så tar jeg den kula, og så kaster jeg den bort. Jeg er ikke med i tellingen lenger. Hvor mange har igjen? En, to, tre, fire, fem. Det er 20 ganger 19 ganger 18 ganger 17 ganger 16. Nå skal jeg skrive den der, det produktet der, på en litt rar form. Men dere skjønner når jeg er ferdig, for hvorfor er motivasjonen til det, skjønner dere når jeg er ferdig. Er dere enige i at dette kan skrives som 20 ganger 19 ganger 3 ganger 2 ganger 1. Og så tar jeg 15 ganger 14 ganger 13. Gange 3, gange 2, gange 1. Er dere enige at dette er samme ting igjen? For det gjør noe, nå kommer de hele tiden til 16, og de overlever. Men hva er det som skjer her da, med 15? Jeg skal ta og skrive litt bedre i dette her. Jeg skal ta og skrive litt bedre, for dette her må vi, det er viktig å få med seg. Jeg tror vi faktisk skal spandere på med å skrive dette her. Det er 20 gange 19 gange 18 gange 17 4, 3, 2, 1. Så deler jeg det her på. Hvor skal jeg starte den da? På 16 eller 15? 15, ja. Bra. 15 gange 14 gange 13 gange 12 gange 11 gange 10 gange 9 gange 8 gange 7 6 5 4 3 2 1. Og spør jeg litt dumt spørsmål da, men det er faktisk et lite poeng. Er det pluss eller minus som står her? Nei, er det pluss eller ganger som står her? Hva har vi lov til da, når det er gange? Hadde det vært pluss her, så hadde vi ikke hatt lov. Og det her kan dere gjerne skrive øverst på side 88.
For det tror jeg ikke står eksplisitt, og dere kan gjerne skrive dette her hvis dere vil, men det kan dere gjøre når dere kommer hjem i kveld, for dere får CD-betennelse i hånda hvis dere gjør det. Vi snakker av erfaring. Det lov å kansellere tallene fordi at det ganging. Og da kan vi kansellere. Og det her, den saken her, den skriver på et forkortet form. Og den heter 20 utropstegn, som er 20 fakultet. Mange har hørt om fakultet før. Ah, ja, bra. 20 fakultet. Og da skjønner vi at det her er... Ja. Det er det samme som 20 minus 5 fakultet. For 20 minus 5 fakultet er jo selvfølgelig det samme som 15 fakultet. Right? Er lik 20 fakultet delt på 20 minus 5 fakultet. Alle tar opp kalkisen og regner ut dette. 20 fakultet delt på 15 fakultet. Og dere må finne ut hvor fakultetsknappen er han på kalkisen dere. Den må dere kunne. Hvis dere ikke vet hvor den er han, så kan I eller naboen hjelpe dere på øvinga I neste time. Man vil at dere skal prøve nå. Skal vi bruke lite minutt på å prøve fakultet. Og hvis dere ikke vet det, så kan det hende at dere får hjelp av naboen, men jeg skal komme og hjelpe dere I øvingstimen etterpå. Da skal alle finne det. Jeg tror... Ja? Åja, sånn ja. Ja, men du må gå først på probability, må du ikke det? Jeg tror du først må gå på probability på en meny, men dette skal hjelpe dere med etterpå. Men jeg tror det er en knapp som heter NCR. Jeg tror det. Men det her skal jeg finne ut I time etterpå. Og jeg tror jeg laget en video om det I fjor, faktisk. Jeg skal finne denne pausa. Jeg skal finne denne pausa. Men hvis dere ikke finner... Men det jo kombinatorikkformelen. Men har dere fakultet da? Den fakultet jo bare en utropstegn. Men det her skal vi se på I timen etterpå. Men det vi får da her nå, det 1,86 mil, cirka. Man la oss ikke bruke tid på det akkurat nå, fordi at dette her tilhører øvingstimen etterpå, og vi skal komme og hjelpe dere. Det som viktig, det statistikken bak det her, og statistikken bak det her følgende. Situasjon 1. Så har vi med tilbakelegging og ordnet. Situasjon 2 så har vi uten tilbakelegging. Altså han blir ikke med på nye runder. Situasjon 2, når han blir ikke med på nye runder, da reduseres 3,2 mil til 1,8 mil. Kanskje, kan dere ha igjen døra bak? En av dere? Vi tror døra står åpen. Så du ser at det reduseres ganske mye. Så det betyr noe om du har med eller uten tilbakelegging. Når det gjelder antall kombinasjoner. Så andel kombinasjoner her, når du alle med hele tiden, og rekkefølgen betyr noe, og 3,2 mil. Når vi har en bøtte med 20 kuler, og skal trekke 5. Men hvis de ikke med tilbakelegging, så reduseres det 1,8. La oss ta det tredje eksempelet, som her, eksempel 3. 3, det uten tilbake, men altså ikke ordnet.
Ja. Det stemmer. Så la oss se og finne det. Antall kombinasjoner. Kombinasjon av 3 er lik. Og den her, den litt mer komplisert. For det vi gjør her, vi bruker resultatet herifra. Men så vi deler på antall måter å sortere på. For her hadde rekkefølgen noen betydning. Her har den ikke. Og hvis vi tar da den her, antall komb fra 2 delt på antall måter å sortere på. Da må vi ta hensyn til det, at vi har flere måter å sortere på i dette tilfellet. Så hver gang når vi skal velge 5 personer, så kan de 5 personene velges på følgende. Skal vi se om vi har plass da. Kanskje her. Når vi velger 5 personer, så kan vi sortere eller ordne disse personene på et gitt antall måter. Og la oss se på det da. Hvis vi har 5 personer, så kan den ordnes på 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5 lik 120 forskjellige måter. Det høres litt komplisert ut, men la oss se på for eksempel 2 personer. Og starte med det. Gjør det enklere. Vi har en person, Per, og vi har Anna. Og da ser vi at her har vi 2 måter. Det kan være Per og Anna, eller det kan være Anna og Per. Det er 2 måter å ordne det her på. Så det her er samme som 1 ganger 2 lik 2 måter å ordne det på. La oss si at vi har Anna, Per og Ole, Erna. Mange måter har vi å ordne det på. Jeg kan bare prøve å telle her da. Per, Anna, Ole. Dere er enige? Og så er det Per, Ole, Anna. Det er sånn, ikke? Og så har vi Anna, Per, Ole. Og Anna, Ole, Per. Og så har vi Ole, Anna, Per. Og Ole, Per, Anna. Er det noe jeg mangler her? Nei, jeg tror jeg har fått med alle. Hvor mange har vi? 6, ja. Vi har 6, men det er samme som 1 ganger 2 ganger 3. Og hva er 1 ganger 2 ganger 3? 6. Ja. Så hvis vi har Per, Anna og Ole, og skal vi ordne dem på forskjellige måter å sortere dem på, det er på disse 6 måtene. Per, Anna, Ole, Per, Ole, Anna, Anna, Per, Ole, pam, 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 pam. 6 stykk. Så dere er enige at dersom vi har 3 personer, så kan vi ordne de 3 personene, sortere dem på 6 forskjellige måter. Kjør på hverdagen. Ja. Og 6, det er det samme som 1 ganger 2 ganger 3. Hvis vi nå har Per, Anna, Ole, ja, skriver bare veldig kort da, Kåre og Nils, altså vi har 1, 2, 3, 4, 5, hva tror dere, mange kombinasjoner tror dere vi har da, hvis vi har 5 stykker? S er lik 5. Mange tror du vi har da?
Hva det lik? Sett inn på kalkisen. 120, ja. Men det her, hva 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5 da? Det 5 fakultet, ja. Det bare en sånn kort notasjon at det her samme som 5 fakultet. Men da kan vi gjøre dette her. Da tar vi og skriver opp den der, delt på 5 fakultet. Fordi at her har vi 5 personer vi skal velge, 5 trekkinger. Men ok, hva antall kombinasjoner på situasjon 2 da? Det jo det samme som 20 delt på 15 fakultet. La oss kalle det uttrykket der, nok gi det her en kompakt notasjon. Det mye fakulteter, men det 2 tall som inngår. Og hvilke 2 tall det som inngår? 20 og 5. 15, det ingenting annet enn den ene minus den andre. Så vi kan liksom si at ja, men 15 inngår jo her. Ja, det stemmer. Men 15 ingenting annet enn den ene minus den andre. Så nå skriver vi her at vi kaller det her som en definisjon, eller en kompakt notasjon om du vil. Så setter vi bare en stor parentes. Og så setter vi det, det bare 2 parametre her. Det ene Nils, og det andre Sigurd. Og så bestemmer vi oss for at vi setter største øverst, og det minste nederst. Vi startet på 3,2 millioner. Da var liksom alt fritt. Og da var det med tilbakelegging, og rekkefølgen betydde noe. Så slakket vi litt på det ene kravet, og sier at nei, vi legger det ikke tilbake.
Da fikk du litt redusering, men ikke halvparten en gang. Du ser at det var ikke helt halvparten. For halvparten av 3,2 mil er jo litt over 1,5. Og her er det 1,8. Så det er ikke halvering engang, men det er noe sånt. Men hvis rekkefølgen ikke betyr noe, da kommer det ned på 15 000. Det er monne. Det er monne. Så hvis rekkefølgen ikke betyr noe, at ett fett om du tar nummer 17 først og deretter nummer 9, da er det mye færre kombinasjoner. Bare 15 000. Denne her, parentesen her, som vi skal lære oss å bruke kalkysen på i neste time, så da, dere av dere som har gjort øving 1 og har god tida, kan gjerne bli igjen, så skal jeg hjelpe dere med det. 25, det er en egen koeffisient, og den kalles binomialkoeffisienten. Binomialkoeff. Og den er så viktig at den har fått en egen, har ikke en egen knapp på alle kalkysene, men du bare går inn på menyen og så finner du. Hvor mange har, jeg spurte var det kanskje i stedet her, hvor mange har hørt om binomialkoeffisienten? 25-30%. Ok, la oss se på noen egenskaper på binomialkoeffisienten. Hvis vi slår opp på side 90. Slår opp på side 90 alle sammen. Ja, vi starter først da med å bare si at det her er situasjon nummer 3. Situasjon nummer 3, la oss, det her er ganske bra at vi har satt alle situasjonene på rad og rekke. Situasjon nummer 3 som vi skal bruke veldig ofte, det er bare den binomialkoeffisienten. Situasjon nummer 2, det er bare disse kombinasjonene. Altså Nils fakultet delt på Nils minus Sigurd fakultet. Vi skjønner generaliseringen. Og her derimot, her er det bare Nils oppøyd i Sigurd. Ser dere den? Altså, vi har ikke sagt om begrensninger på 20 og 5, det kan være hva som helst. Så 25 kan være hva som helst, så dette kan være 158 000, og denne kan være 2. Kan denne være 0? Kan S være 0? Vi kan velge 0, velge å si, nei, jeg vil ikke trekke noen fra kula. Det går an, men det er jo ikke så mye mening da. Men det går an at S-en er null, for det, at, det betyr at vi ikke trekker noe som helst. Det er bare en bøtte med kula der, og så er vi ferdig. Men for at ting skal være interessant, så må det i hvert fall være en. Vi må i hvert fall gjøre en trekning. Enda har noen begrensning på den. Kan N være stor som helst, eller? Ja, bare bøtta er stor nok, så kan det. Kan N være null? Det er litt dumt å ha en tom bøtte. Men klart det er det betyr. Hvis n ligger 0, så har vi en tom bøtte. Ok. Og vi har også de fleste situasjonene, bortsett fra situasjon 1. La oss ikke se på situasjon 1. Man må se på de to andre. Kan S-en være 22? I dette tilfellet. Hvis du da for eksempel har her, uten tilbakelegging, kan S-en være 22? Nei. Det gir ikke mening. Så lenge vi er her nå, og uten tilbakelegging, så må store Nils være mindre enn lille Sigurd. Og derfor så har vi en liten sånn enkel regel på det der,
Bare for å huske det at store Nils må være størst, det storebroren, mens lille Sigurd må alltid være mindre, eller lik da, faktisk. Han kan være lik 20, for det går an å trekke alle 20 kulene. Det går. Man må være mindre eller lik. 20. Så her kan vi skrive at 20 er større enn 5. Altså, Nils må generelt være større eller lik Sigurd. Men dette her gjelder bare for situasjon 2 og 3. For hvis vi... Hvorfor gjelder bare situasjon 2 og 3 da? Hvorfor gjelder ikke situasjon 1? Ja, for da har vi med tilbakelegging. Hvis vi legger kula tilbake, så kan vi trekke så mye vi vil. For da ligger det alltid 20 kuler i bøtta, for vi legger dem tilbake igjen hele tiden. Og selv om det er 20 kuler i bøtta, så kan vi jo trekke 500 ganger, for vi legger kulene tilbake igjen. Så vi skal ikke holde på så mye med situasjon 1, men jeg vil at dere skal, vi må vite om en. Men situasjon 2 og 3, da er det uten tilbakelegging. Og da må store Nils være minst, må være større enn eller lik lille Sigurd. Altid. Hvis det ikke gir ikke mening. Så hvis vi ser helt nede på side 90, så kan vi se hva Nils og Sigurd er. Her var det 20 personer. Men det her er, og det kan vi skrive da, på side 90, med en pil, at Nils, det er antall valgobjekter. Det var altså antall kuler nede i bøtta vår. Det her er antall trekk, eller antall kuler som vi velger. Hvor mange ganger trekker vi? Så det her er antall ganger vi trekker, og det er totalt antall kuler i bøtta. Eller i urna. Urnemodell. Så skriv gjerne det på side 90 med pil. Om dere vil. Antall kuler. Og så setter dere et pil dit nå. Til N på side 90. Side 90. Antall kuler. Det er altså store Nils. Og det andre her, om vi får plass til det, antall trekk. Ja, kanskje ikke så god norsk da, men vi skriver inn på ett ord. Antall trekninger. Skriv det på side 90. Antall trekninger, altså en pil mot S-en. Så på side 91 har jeg definert binomialkoeffisienten. Og du ser her, sånn uttales det på side 91. Nils over Sigurd, N over S. Det er denne karen her. Og der S-fakultet er da, sånn som jeg har sagt, 1 ganger, 2 ganger, 3 ganger, pam, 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 pam. Altså at 5-fakultet er dette, og så videre. Det her er noen egenskaper, at hvis den der er 0, altså hvis vi gjør null trekkinger, man har bare en, så har vi bare en kombinasjon, og det er den kombinasjonen som ligger oppi bøtta, kan du si. Så N over S, der S er 0, er alltid 1. Nils over 1, hvorfor er det alltid Nils i det ligning 23 der? Er det noen som kan forklare denne i midten til meg? Hvorfor er ut fra kula. Hvorfor er den der N? Hva betyr N Nils over 1? Hvor mange trekk gjør du? Du gjør ett valg, ja. Og hvis det er Nils antall kula nede i bøtta, og du gjør ett valg, hvor mange mulige kombinasjoner har du da? Hvis du har Nils antall kula, hvis du har 20 kula nede i bøtta, og så tar vi og nummererer dem og sier at 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. Og så tar jeg ett valg, en kule. Hvor mange mulige kombinasjoner kan jeg ha da? Mulige utfall. Ja, det er 20 forskjellige.
Ja, nå fikk jeg 13. Og så, ok, da men jeg kunne fått et annet, og jeg kunne fått totalt 20. For det 20 kuler nede i bøtta. Og hvis du gjør ett trekk, bare ett trekk, og velger en kule, så har jeg 20 muligheter. Så det 20 mulige kombinasjoner, gjør ett trekk. La oss si det at, hvis det hadde vært lotteri, og det hadde vært 20 kuler her, og så skal jeg trekke, og hvis jeg trekker en bestemt kule, for eksempel kule nummer 13, så vinner jeg 1 million kroner. Hva sannsynligheten for at jeg får vinne 1 million når jeg får lov å gjøre ett trekk? En del på 20. En del på 20. For jeg har bare ett trekk, men jeg har 20 mulige utfall. Altså jeg har ett trekk, og da må jeg få akkurat nummer 13. Og det er bare en stykk 13 der inne. Men det er 20 totalt kula, så det er en tjuendedel. I siste kapitlet her er litt vanskelig da. Kapittel 3, med kombinatorikk. Så hvis dere synes det er vanskelig, så er det bra til å si, for vi må gå sakte fremover her og gjøre litt eksempler. Men hva synes dere, hva er første inntrykket deres med kombinatorikk? Virker det vanskelig, eller virker det lett? Litt blanding? Ja. Nei, jeg synes det er vanskelig da, faktisk. Ja, det er fort å blande, ja. Ja, det er fort å blande de forskjellige situasjonene. Ja, men da jobber vi mer med det her, og jeg kommer til å bli her neste time, og da skal jeg vise dere denne på kalkis. Så bli her gjerne neste time, så får dere hjelp.